Hesha, man. You get the moves. Hesha. Når du ikke danser. Ok. Jeg er ikke god for. Du danser, mann. Vi kanskje... Alle kan ikke være stjerner i en show. Somebody gotta be it. Så skikkelig knyttet. Øra, knyttet ørene. Neste. Vannsprederen, Hesha. Vannsprederen, Hesha. Der, ja. Du vet. Oh, beautiful. Plukk epler, Hesha. Plukk epler. Eplene er modne. Eplemodne, Hesha. Ok, det var ikke der de var. Ok. Jordbærene og modne, Hesha. Eplene. Ikke glem eplene. Plukk stjerner og epler. Postmann Hesha. Der, ja. Postmann. Ja, Riksus. slapp av. Sånn, ja, godkjent. Banker. Godkjent. Ok, godkjent. Send videre. Og neste, og godkjent. Ok, Hesha, du sager noe. Ok, du starter motor... Gressklipperen, Hesha. Spennende. Sånn, ja. Kom an. Dra med høyre hånda. Sånn, ja. Du må ta den ikke på ennå, Hesha. Du må ta den på. Ta den på. Gressklipperen, ja. Ta den på. Sånn, ja. Der har du den. Der har du den. Fuck, man. Ok, spader. Du kan spade. Der, ja. Hva er det? Jeg tror faktisk det var det. Jeg vet ikke noe mer. Hesha, du brenner. Det er brann. Glow sticks. Du må slukke brann. Nei, det var ikke det. Hesha, glow sticks. Nei, det var ikke det. Ok, fly. Jeg lærte jo det. Fly, ja. Den finnes. Den, ja. Den er faen evig. Den lever en dag i dag. Den er faen... Helikopter, gjerne. Helikopter. Den, ja, stemmer. Den lever ennå. Alright. Stigen. Du la det så du skulle klatre en stige. Stemmer. Helt riktig. Og så hammeren. Ja, Det er jo en classic. den er classic. Hva er det? Hesha, du er kassedama. Hesha, du masse damer. Ta den på. Nei. Nei,